Levi nu fra H71, 1-30 lokk sikkert nå. Takk for det. Hva heldur dysten? Nei, jeg alltid har vært en øyelig god dyster for okker, så jeg i byrja øyelig vel, vi verjan kører vel, og vi skårer på okker chanser, og det er faktisk det, og halda avtalene og øyelig disciplinerer i reis. Til at jeg nådde beina veien og kom ut etter 17 halvdeg og køyra vui herfra. Det spiller køyra som det skal det? Ja, det rigger øyelig vel, faktisk nesten alt rigger, ja. Jeg halte til at, og særlig er glad for verjeparten som kører øyelig vel, og menn kjemper øyelig vel for kvar en bølte, kastet av seg et kvar en bølte, men det er en øyelig god vilja. Det så stor mån alene banen? Altså, det jeg vet ikke, altså, det er ganske måneder enn det, kanskje videre, jeg synes det man vilje det, altså, enn tar. Tar jeg synes det tamer aldri, men øyelig glad for okkar vilje, altså. Det pinta kjent om stietallene? Ja, altså, vi spiller, så nu er 50 stretter, og vi spiller sånn for målleggen, og målleggen som først og fremst etter bronse, altså, det har vi ferdig. Levi Nybo, NFL, klokka 6:00, takk for samtalen.